I dag gleder jeg meg skikkelig, for at det her er jeg så faglig sykt spent på denne samtalen, for at nå har jeg besøk av en statsråd som står midt i det største, kanskje teknologiske omstillingen av verden noensinne har sett. Kanskje er det rett og slett en industriell revolusjon, type 3.0. Noen sier at det er større enn internett og farge-TV og radioen til sammen. KI, eller AI som jeg liker å kalle det, er blitt allemannseie og påvirker oss alle, på jobb, hjemme, i samfunnet. Folk har sluttet å bruke Google, nå er det bare ChatGPT som gjelder. Og det påvirker oss mer enn vi er klar over, tror jeg. Enten det er krig, eller det er helse, eller det er mat, eller det er å få seg en kopp kaffe. Alt er AI-infisert, som gir masse muligheter, men også veldig mange spørsmål om ansvar, sikkerhet, er det teknologien eller mennesket som skal bestemme, og så videre. Så det er veldig, veldig spennende å ha digitaliserings- og forvaltningsminister som har ansvar for kunnskap og er ekte nysgjerrig, for jeg kjenner deg litt fra før. Du er ekte. Altså, du er den statsråden jeg kjenner som er mest gira. Karianne Tung, Ja, hjertelig velkommen til kjøkkenet mitt. Var ikke en bra intro? Altså, Det er herlig, den tror jeg du har skrevet helt selv faktisk, Ja, og har ikke det? fått hjelp av. Nei, det er ingen AI-infisert Nei, innledning. bra. Godt å høre. Men du må jo ha verdens mest spennende jobb. Ja, det mener jeg. Altså det å være digitaliseringsminister i en tid hvor ChatGPT kom og kunstig intelligens gikk fra forskningslabber og til samtaler rundt kjøkkenbordet, og hvor kunstig intelligens har blitt maktpolitikk med teknologiselskaper, og vi ser, politisk risiko og presidenter som vever alt sammen i veldig mye uroligheter og muligheter. Det er jo den mest spennende tida å være digitaliseringsminister på, og kanskje vil noen si også den mest krevende da. Ja, for at det er det jo helt sikkert åpenbart det mest krevende, for at det er jo veldig mange flere spørsmål enn svar. Men vi skal gå litt sånn, jeg har lyst til å gå litt inn i egentlig lyst til å begynne litt med Karianne Tung først da. Yes. Fordi at vi er nå i hvert fall, om ikke vi er nesten sambygdinger, du er fra Rissa, for du har bodd i Trondheim. Nå tror jeg har bodd i Trondheim mer enn halve livet mitt da, men man er, hvis man er fra Fosen, så er man fra Fosen da, selv om man har bodd i Trondheim i mange år, så sånn er det bare. Og det er jo sånn at mange tenker at Vestlandskysten er vakker, og så er Helgelandskysten og Nord-Norge vakkert, men folk glemmer at Trøndelag er det aller fineste. Fjærasteinene langs Trondheimsfjorden, ja, matåkrene, folkene, kulturen, skinnvessen. Både hele Norges kjøkkenhavet og det flotteste vi har av sjømat i dette landet. Ja, nydelig, kamskjell fra Frøya. Og de fineste folkene. Ja, definitivt. Hvordan har den der Rissa-oppveksten gjort det? Hvordan endte du opp som politisk rovdyr? Ja, ikke sant? Ja, nei, si det. Jeg tror, veldig kort, så hadde jeg en far som var politisk engasjert, og han kom hjem ganske ofte på ettermiddagene og hadde hatt møte i kommunestyret og drev og snakket om ting de diskuterte, og jeg var lutlei. Jeg skjønte ikke det politikken, altså hvorfor skulle hun snakke om det absolutt hele tiden. Men så ble det diskusjon om å åpne en fritidsklubb på bygda, fordi at det var fotball og det var korps og ingenting annet, og jeg var ikke så veldig god på instrument og heller ikke helt fotballtalent. Så fritidsklubb med å danse og være sammen med venner, det synes jeg var gøy. Men så sa faren min at ja, men kommunen har ikke noe penger til det, så da må dere jo overbevise politikerne om å gi penger. Så sånn endte jeg opp med å da holde en tale i kommunestyret, og så fikk vi penger, og så skjønte jeg, men politikk virker jo. Ja, og du var ganske god? Åpenbart så må du jo ha gått rette veien da. Så det er den ene begrunnelsen, og den andre begrunnelsen den er litt flauere, men allikevel litt riktig da, fordi jeg husker veldig godt når jeg var på besøk hjem til mormora mi, hun hadde alltid Se og Hør. Og da leste jeg om prinsesse Diana, og hun hadde jo en del sånne veldedige engasjement rundt omkring, blant annet for HIV- og AIDS-barn i Afrika, og husker enda bildet av hun med en sånn jente sittende på fanget.
Og det var da jeg skjønte at verden, den ikke så fin overalt som den på Fosen. Nei. Det noen andre som har det mye verre enn oss. Her må det jo gå an å få gjort noe med. Så jeg hadde på en måte et veldig sånn lokalt engasjement for fritidsklubben og vi skal være sammen, til at jeg synes verden var urettferdig og fæl. Og det må det gå an å gjøre noe med. Så det smelta seg sammen, og så kom pappa hjem en dag og sa at Jens Stoltenberg skal komme på besøk på Hysnes, som da var den nedlagte forsvarsbasen, skal jeg til å si, fortet, i 2002. Det var rett etter stortingsvalget i 2001, hvor Arbeiderpartiet hadde gjort et begredelig valg, langt ned på 20-tallet, og alle sammen hatet Arbeiderpartiet. Så kom Jens Stoltenberg, og så ble jeg noe med, og så kom han bort til meg, og så sa han, du medlem i Arbeiderpartiet da? Nei, sa jeg. Nei, men det må det bli. Og så ble jeg. Og så jeg egentlig resten historie, tror jeg. Ja, det samme historien din som de aller fleste andre gode norske politikere. At det først og fremst et samfunnsengasjement, og så det enten foreldrene eller tilfeldighetene som har gitt partitilhørigheten, da. Tror det, altså. Men det var Arbeiderparti-tilknytning hjemme, da? Eller? Det var det, altså. Ja. Du var ikke Senterpartiet? Nei, det var Arbeiderpartiet, så jeg var ikke så veldig opprørsk tenåring. Nei. Hvis jeg hadde vært det, så hadde jeg jo kanskje endt opp i høyre eller venstre eller et eller annet sted. Ja. Men jeg var rett og slett ganske snill og grei og slamret litt med dørene, så når Arbeiderpartiet plutselig var der, så ble det da. Så det en praktisk måte å skaffe seg makt på? Ja, jeg har ikke angret, kanskje angret en dag eller to på at det ble det, men som regel står jeg veldig støtt i det valget. Jeg hadde jo sånn at jeg hadde en Høyre-far og en Arbeiderparti-mor, så jeg fikk lov å så... Så du bytter litt på det? Ja, altså, i hvert fall... jo lenger unna kanten jeg kan holde meg, jo bedre har jeg det på en måte, vil jeg si. Se der, men da tenker jeg at da, Ole Robert, ligger det jo et ganske genuint samfunnsengasjement i bunnen hos deg da. Det gjør det, 100%. 100%. Det er viktig. Trondheim, da ble liksom byen, for det går ikke an å holde ut på Fosen der og forandre verden. Nei, det er litt for vanskelig. Jeg elsker Trondheim. Ja, det er byen i mitt hjerte, altså. Jeg er jo mye på jobb i Oslo, det er jo her jeg jobber fra nå, men jeg gleder meg alltid til å komme hjem til Trondheim i helgen. Ja, du drar hjem i helgen? Jeg bor der med familien min, så jeg er hjem stort sett hver eneste helg, så fort jeg kan. Når vi er ferdig med statsråd på Slottet, så beiner jeg ut til Gardermoen, og så kommer jeg meg hjem, og så er jeg hjem omtrent samtidig som datteren min kommer hjem fra skolen. Ja. Og da har vi Trondheimshelg, da er vi sammen, går på tur, eller drar på opplevelser, eller Drar på Nyhjorten? Du, jeg har jo hatt med meg datteren min på Hjorten. Det vet jeg jo. Jeg har jo suttet sammen med datteren din. Vi satt sammen og så på det fantastiske showet til Inga Tromke på kunstig intelligens. Og ikke sant, igjen da på Hjorten, som er et sted for underholdning, som velger å kombinere liksom teknologi og fagkunnskap med kultur og forestilling. Altså, det er bare Trondheim som gjør sånt, ass. Men det er i ferd med å bli en ganske ålreit by? Veldig. Altså, jeg husker jo når jeg var student i Trondheim, 2000. Det var jo bra å være student i Trondheim, men den reisa som Trondheim har gått gjennom da, fra da, på særlig mat og kultur, og egentlig litt på byutvikling også. Det har jo fått nye områder i byen som har vokset frem, enten det Solsiden eller nå da, med Midtbyen og Britannia og Hjorten, og så kommer jo etter hvert Sluppen og andre områder, og Nyhavna. Fantastisk. Så du får liksom den der metropolimpulsen på stedet Trondheim, samtidig som det er lite og koselig og fint og hyggelig og snille folk. Det eneste som, du har suttet lenge i politikken i Trondheim også, det eneste som jeg tenker på noen ganger, for at jeg er helt enig i det. Og vi skal snakke mer om Trondheim, for at jeg har lyst til å snakke om hvordan NTNU og hele teknologimiljøet kan være med å utvikle byen enda mer, og ikke minst næringslivet. Men et spørsmål først, fordi jeg elsker å være på Grünerløkka. Det gjør sikkert du også. Alle urbane mennesker liker seg på Grünerløkka. Og så har jeg lurt på hvorfor er det så stor forskjell på liksom livet på Grünerløkka og livet i Trondheim sentrum, spesielt på ettermiddag og kveld. Og så sjekker jeg det, og det er veldig enkelt svar på det. Det bor 60 000 mennesker på Grünerløkka, og så bor det 5 000 mennesker inne i Trondheim sentrum. Får vi til det noen gang? At vi får folk til å bo
inni Trondheim by, for at jeg tror der ligger liksom, for jeg ønsker jo at det skal syde. Ikke sant? Være Ja. levende 24 timer i døgnet. Ja. Jeg er helt enig, og før jeg begynte den jobben her, når jeg jobbet i Trondheim, så jobbet jeg jo med et prosjekt som heter Innovasjonsdistrikt, som ble egentlig født da fordi at NTNU skal bygge inn i campus, og du skal drive byutvikling samtidig, men det handler egentlig i bunn og grunn om at du må bygge bydeler, hvor du får innovative oppstartsbedrifter, du må ha forskning der, du må kanskje ha en offentlig myndigheter, og så må du ha, jeg skulle til å si Rema 1000-butikker i første etasjen, og frisører, og barer, og puber, og kinoer, og boligblokker. Yes. Så du må klare å drive fram en byutvikling, for det handler veldig om strategisk planlegging, da, tror jeg, hvor du får miksa de her tingene, og det har ikke vi vært så veldig gode på i Trondheim. Nei. Det har liksom blitt næringsareal, og så har det blitt boareal, og så, veldig sånn, på en måte segregert ut fra midtbyen hele greia. Enig, jeg hadde jo Olav Selvåg i din stol og snakket om akkurat det samme. Det er ikke noe vits i å bygge liksom ting hver for seg, du må klumpe det sammen sånn at du får det her til, og det som har vært litt utfordringen for oss, altså eiendomsutvikler i Trondheim, er jo at det her høyderegimet da, anti-høyderegimet, Ja, jeg er litt sånn for høyde. ja, eller det skaper i hvert fall utfordringer. Jeg har enorm respekt for historisk arkitektur og for trehusbebyggelsen i Trondheim og for alt det som er koselig med å bo i en by med lav bebyggelse, men det er akkurat som om alle boligprosjekter inne i Trondheim sentrum, de stopper akkurat der de blir lønnsomme. Skjønner du? Jeg skjønner hva du sier. Så hadde vi liksom fått det en etasje til, så hadde det kanskje gått an å bygge det uten å ta penger på det, men det er liksom litt sånn at de her arkitektoniske hensynene, da, eller byutviklingshensynene, eller byantikvariske hensyn, siktlinjer og sånn, det gjør at det ikke blir noe, at det ikke går an å skape butikk på å bygge bolig, da. Altså, jeg tror det er et stort potensial og handlingsrom i å tenke mer forskjellig, da, i byutvikling. Altså, du må tenke strategisk på hvilke bydeler er det du ønsker, at skal ta veldig hensyn til de siktlinjene, hvor det er viktig. Jeg har veldig stor forståelse for at det mellom, hva skal jeg si, toppen på Gløshaugen av hovedbygninga, at du har en siktlinje ned til Nidarosdomen og Munkholmen. Det er et eller annet med at det er de historisk tradisjonstunge institusjonene. Ja. Men langs Holtermannsveien, da, for oss som er veldig godt kjent, da, og inngangsporten til Trondheim, så tenker jeg her er det potensialet for å både bygge høyere og mer annerledes, da. Og det er jo en oppgave som lokalpolitikerne i Trondheim er privilegert nok til å få diskutert, men jeg tenker at det er bra for klimaet, det er bra for kollektivtrafikk, det er bra for butikken, at man klarer å klumpe mer sammen og bygge høyere. Ja, og livskvaliteten. Det er ingenting som er så koselig, det er jo å bo her på Frogner også, at det gå ut, og så er det folk der. Det er folk, det er artig å se folk. Ja, det er det. Ja, og i hvert fall hvis du har bestemt deg for å bo i en by, så tenker jeg at en av elementene i det er at du ser folk der. Ja, hvis ikke kan du bo på Fosen, for eksempel. Det er veldig koselig det også. Men teknologihovedstaden Trondheim snakker vi om hele tiden. Nå er det vel, jeg fikk med meg da vi åpnet Hjorten, så fikk jeg med meg at i Trondheim så er det sånn at av dem som uteksamineres fra musikkonservatoriet, ferdig utdannet musikere, så flytter over 90% til Oslo den dagen de er uteksaminert. Er det litt sånn på Induc og andre teknologiske linjer også, at vi utvikler alle hjernene i verdens mest intelligente by, Trondheim, og så sender vi dem til Østlandet etterpå? Altså det er jo et privilegium og en veldig sånn strategisk jobb som har gjort at Trondheim har blitt Norge, og jeg vil si verdens beste studentby, og NTNU er Norges beste universitet, mener jeg da. De er skikkelig, skikkelig gode, det kan jeg si, for jeg har jobbet der også. Og når NTNU rekrutterer studenter, så er det ca. 25% av studentene som kommer fra Trøndelag, og så kommer 75% fra resten av landet. Så på en måte er det ganske naturlig at en del forlater Trondheim, fordi at de kom inn til Trondheim, og så skal vi skal jo utdanne for hele landet, vi trenger teknologer i hele landet. Ja. Men jeg synes jo trøndersk næringsliv og offentlig sektor i Trøndelag har vært for dårlig til å innse hvordan rekrutteringsbase de har på NTNU, og at vi ikke har klart å beholde flere. For vi klarer å lokke dem inn, så vi burde ha klart i Trøndelag og holdt et par flere igjen, da. Men det er jo bra at Østlandet og Vestlandet og Nord-Norge får teknologene og ingeniørene de trenger også. Så det er en balansegang i det, da. Er det. Men det er litt for mange som feil.
Vi har jo Sitef, fantastisk. Alexandra Becker var jo blitt superforelsket I Trondheim. Det jo koselig. Litt skaptrønder, sånn ordentlig skaptrønder. Vi har da selvfølgelig skolene, og så NTNU, og så har vi noe type Norbit, vi har Nordic Semiconductor, det Fast ble vel etablert I Trondheim I sin tid, og så videre. Så det jo noe, men jeg har jo liksom jeg og broren min har drømt om det her så lenge at den gangen så hett drømmen vi skal bygge det nye Nokia I Trondheim. Så det en gammel drøm. Ja, det det, men Nokia gjør det nå også veldig bra. Ja, da vi gjør det. Det var liksom sånn for oss forbrukere, så liksom Nokia har litt fallende glans. Men det en mulighet for å bygge et Meta da, I Trondheim, eller et Apple, eller det liksom helt far-fetched at vi skal få til et stort industrieventyr I Norge? Jeg mener at det mulig, og på mange måter så har vi det egentlig også, kanskje særlig med Nordic Semiconductor, og så og for dem som ikke kjenner Nordic så godt, så lager de og utvikler de veldig små mikrobrikker som brukes I såkalte wearables, altså smartklokker, briller og en del gamingutstyr, altså du har en sånn mikrobrikke I tastatur og mus og spillkonsoler, og de jo på topp 3 I verden på det de gjør. De utvikler jo og designer disse brikkene I Trondheim, og så blir de jo da dessverre ikke produsert I Norge, de blir jo da I stor grad produsert I Taiwan. Det blir Norbit sin brikka. Nettopp, og det det som fordelen, ikke sant, for at du hadde Nordic som den største driveren først, som gjorde at flere selskaper både etablerte seg I Trøndelag og vokst til. Du hadde Phalanx, som ble etablert av et gründermiljø på NTNU, som ble kjøpt opp av ARM, og så har du Microchip som har kommet, og så har du liksom heltrønderske Norbit da, som også veldig, veldig sterkt, som produserer I landet. Så jeg tenker jo at vi egentlig har noen av de eventyrene, utfordringen at du som person kjøper deg jo ikke en mikrobrikke, sant? Den jo en liten komponent blant veldig mye annet som inni smartklokka di. Du jo bare, du vet jo at du har kjøpt en smartklokke fra Apple, du tenker jo ikke over at den mikrobrikken kommer fra Trondheim. Men det jo I mikrobrikka I Rover som har vært på Mars, og det et veldig bra mikroelektronikkmiljø som har et stort potensial I Trondheim. Og som kan vokse enda mer. Og så har vi jo miljøer innenfor det maritime også, oppdrettsnæringa, maritim bransje, autonomi, som veldig lovende. Så jeg synes vi har potensialet. Vi har absolutt potensialet. Jeg har jo tullet med mange... noen ganger har jeg til og med tatt med sånn bilde av Gløshaugen og bilde av bestefaren min sin butikk I Nonnegata. Det jo 4 minutter å gå fra Gløshaugen til Nonnegata, eller kanskje 8 da. Du kan løpe på 4 minutter. Og så har jeg sagt at denne butikken I Nonnegata ble et 46 000 arbeidsplasser og Norges største familieeide bedrift og en stor eksportør av norske servicekonsepter. Mens Gløshaugen foreløpig har blitt bare noen svære tømmerhytter oppe I Vangslia på Oppdal. Og det blir noen fornærmet da, for at litt humor greit, tenker jeg. Ja, for at det jo en sannhet I hvert fall at veldig mange innovasjoner og startups utviklet med teknologi fra Trøndelag ender opp med å bli solgt før de verdt 100 millioner, og så tar en eller annen gründer med seg de 100 millionene og bygger seg tømmerhytte på Oppdal. Det var liksom mitt lille humoristiske poeng. Det konfliktfylt for deg noen ganger å sitte I en regjering nå som ikke nødvendigvis skjønner hva som skal til for at norske bedrifter eid av nordmenn kan vokse og trives I Norge? Det var et tendensiøst spørsmål. Jeg hørte noen stikk her, skal overse dem, men jeg tror nok vi skjønner hva som skal til, og så problemet som du beskriver da, det ganske sammensatt. For det helt riktig, vi har en del utfordringer I Norge med å få selskapene til å vokse. Vi ganske gode til å få dem startet, men med en gang de skal skaleres og vekse og bli stor og få muskler, så blir det, som du sier, enten solgt eller det går ikke, eller ja. Det handler I veldig stor grad om mangelen på kapital. Og sånn har det alltid vært I Norge. Altså når vi bygde oss opp på aluminiumsproduksjon nå, så var det egentlig kapital fra Tyskland som gjorde at vi fikk til det, og Sam Eide, som på en måte har vært en industrimann I mange år. Og amerikansk kapital ute I Nordsjøen, sant? Ja, så vi har egentlig aldri hatt den kapitalen I Norge, det glemmer vi litt fort. Så vi har ikke noe tradisjon for det, og det ganske tungt å snu den skuta på 1, 2, 3. Det har blitt bedre. Jeg har jo jobbet mye med venture
venturemiljøene i Trondheim før jeg ble minister, så det har skjedd veldig mye de siste 10-15 årene, begynt å komme opp, men det er fremdeles for lite kapital. Som gjør da at når de selskapene, og særlig teknologiselskaper, fordi at det er så kostbart når du skal utvikle da på mikrobrikker, altså det koster liksom millioner, om ikke milliarder, eller på kunstig intelligens, så krever det så store investeringer, at den kapitaltilgangen, den klarer vi ikke å få til i Norge. Så når Spinchip, da, som et eksempel, et selskap som har spunnet ut av Sintef, og som Investinor og andre har investert i, skulle liksom vekse, så var det, hvis ikke jeg husker feil, noe fransk kapital som inne, og selskapet inne i Frankrike, sant? Men Karianne Tugna er litt interessert i sånn bakromsinformasjon. Når du sitter sammen med finansminister Jens Stoltenberg og statsminister Jonas Gahr Støre da, og du brenner for at vi skal ha mer kapital til å investere i norsk teknologi, så at vi kan bygge bedrifter her. Hva sier du da? Hva er det liksom dine topp 3 råd til finansminister da? Nei, altså det er jo virkelighetsbeskrivelsen da, som jeg mener er ganske riktig. For det første, vi har fremragende teknologimiljøer i Norge og gründere som er helt i verdensfronten på det de holder på med, og som har etablert selskaper som har store muligheter for å lykkes, men det mangler kapital. Og så tror ikke jeg svaret på det er bare offentlig kapital da, gjennom Investinor eller andre, men det er en del av det, og ofte så ser vi at det kan være utløsende for at du klarer å dra inn privat kapital eller andre investeringsfond i tillegg. Og så synes jeg det er, hva skal jeg si, lys i tunnelen. Vi samarbeider mer og mer i Norden nå, på kapitalsiden også. Jeg er veldig glad for å se at både Wallenberg og Nova Nordisk åpner opp for hele det nordiske markedet, for å si det sånn. Dere i Reitan har jo bygd opp en kapitalarm, kjempebra. Andre gjør det samme. Det er veldig, veldig bra for norsk næringsliv, men det er fremdeles kapitaltørke. Og den andre barrieren vi av og til ser da, er jo at teknologer er veldig gode på teknologi, er ikke alltid de er like gode på salg og marked. Så det er noe med å klare å sette sammen de gode teamene som skal bygge selskapene, hvor du har den komplementære kompetansen inn. Det kan handle ikke sant, alt om utvikle teknologien, men markedsplaner, piloteringsfaser, kommunikasjonsfolk som kanskje du må lage brand og grafikk og alt. Så det er ganske sånn sammensatt oppgave da, i å klare å lykkes i den der verden. Men utgangspunktet, det er jeg ganske sikker på at vi har. Og så har vi jo sagt fra regjeringen også at vi skal reformere virkemiddelapparatet. Vi trenger å vri om innsatsen, fordi vi skal bygge et nytt næringsliv. Og teknologi er en vesentlig del av det nye næringslivet. Jeg har litt lyst til å komme til offentlig forvaltning etter at vi har snakket om det som egentlig er liksom, holdt på å si, ikke elefanten i rommet, for den er i hvert fall, men det store tema som jeg er veldig, veldig interessert i å diskutere med, og det er liksom, hvor er vi nå på AI? For nå hadde vi også ledermøte i Reitan Retail i går, der vi ble hvite menn som pusher 50 ble skremt livredde av gutter og jenter i 20-årene som fortalte oss at nå er vi helt, altså nå har vi travelt. Kjempegøy. Jeg er nesten ikke sovet i natt, for jeg ligger og dirrer for at jeg synes det er så spennende da. Og det som var helt hot bare i november, eller som vi bare så vidt hadde hørt om i november, er noe helt mainstream i mars, og det går så fort, og vi hadde et innlegg i går med noen som har vært på besøk i Kina nå nettopp, og se på liksom hvordan hjemmeleveringsstrukturer, varebestilling, vareregistrering, databehandling, ikke minst kundedialog og relasjon, verdikjedeanalyser, prognoser, alt du kan tenke deg er liksom noe fullstendig i en slags endevending. Hvor står du hen akkurat nå? Hvor er vi hen? Hva har skjedd, og hva kommer til å skje? Og liksom, hva må jeg gjøre? Du må være med. Det tror jeg får være oppsummeringen. Du må være med for å klare å være konkurransedyktig i fremtiden. De som ikke klarer å implementere kunstig intelligens og datadrevet innovasjon i sine virksomheter, de kommer til å slite i årene fremover. Det er jeg ganske sikker på. Og derfor så er min veldig tydelige beskjed til norsk næringsliv også, er at her må farta opp. Her må dere ta i bruk teknologien til å bygge nye forretningsmodeller, verdikjeder, endre produkter, alt det som man kan tenke seg, jobbe smartere, fordi det er nå toget går, og det ser vi litt over alt.
Altså, kunstig intelligens, det har jo eksistert i mange år. Det er jo et gammelt forskningsfelt. Det snakker jo Inga om på showet sitt når hun var på Hjorten også. Men da handlet det om tradisjonell maskinlæring og det å identifisere mønstre. Nå er det noe helt nytt. Etter at ChatGPT kom, så har det blitt allmannseie. Alle har fått tilgang til det. Det skyldes i stor grad at krafta i datamaskinene har gått opp. Altså det er utviklingen innenfor datamaskiner som har gjort det mulig for oss nå. Og det nye vi ser på kunstig intelligens er jo altså den generative kunstig intelligensen da, som lager ting for oss, forutsier ting for oss, ser ting vi ikke ser. Det er jo nå alle disse agentene som du kan legge oppå hverandre, hvor du etter hvert omtrent bare trenger å tenke sydenferie, så har liksom datamaskiner både gått gjennom 5 alternativ for deg og bestilt og booket og ryddet kalenderen og alt, uten at du har tenkt å gjort noe mer. Altså det er så kraftig, de verktøyene, og det betyr noen ting da, tenker jeg særlig for virksomheter som opererer med tjenester, som det dagligvare for eksempel er da. Så må jeg jo si at utgangspunktet for norsk dagligvarebransje er jo ganske bra, og her, det er jo en produktivitetsvekst i dagligvarebransjen i Norge de siste årene som har vært formidabel. Man har hentet ut en del effekter allerede, man har skalert ut i andre land, Norden, Baltikum, fantastisk, og da blir jo det neste store skrittet å klare å nyttiggjøre seg kunstig intelligens. Både til selvbetjente kasser, vareplukk, leveranser, produkter i butikkene, mye spennende. Alt mellom himmel og absolutt alt vi driver med. Det er det, og det er vanskelig å skal liksom forestille seg å se inn i glasskula også. Hva betyr det her? Hva gjør en agent for deg i dag? Er det noe som du i løpet av en uke bruker en AI-agent til? Ser du at nå blir jeg litt sånn heng med hodet og litt ja, for og det er litt dårlig gjort, fordi du er statsråd, så da blir du bært rundt, og bilen står utenfor. Skulle ønske å ha noen som trent for meg. Det er det eneste AI ikke kan fikse. Og jeg men sånn, et vanlig menneske, hva kan du bruke AI til i løpet av en uke? Det er mye du bruker det til som du ikke tenker over. Altså hver gang hvis du åpner iPhonen din da, eller smartphonen din med ansiktsgjenkjenning, så er jo det AI. Hvis du går inn på Netflix og får anbefalt filmer og serier, så er det også AI, for det er basert på det du har likt fra før, og samme er jo anbefalte programmer og en del ting som du ikke tenker over, men som ligger der. Men så er det jo klassiske bruk ChatGPT eller Gemini eller hva du bruker til å finne middagsoppskrifter, selvfølgelig. Kan du lage en sunn og effektiv oppskrift for meg som tar 30 minutter, basert på disse råvarene jeg har i kjøleskapet. Så har du den ferdig. Så det er jo en veldig sånn sparetid i hverdagen, fritida di. Men etter hvert så kan du jo få, jeg skulle til å si, e-posten-serveren din til å svare på e-posten for deg også, på en måte. Ja, for at det må jeg innrømme, hvis du tør da, jeg kjenner at jeg har noen venner som før skrev litt sånn halve setninger, og plutselig var det litt sånn dialekt inni der, og litt dårlig, altså rett og slett litt slurvete språk, som nå skriver altså så kjedelig. Og riktig. Og litt sånn... Og med avsnitt. Så der og komma. Og komma. Skal vi slutte å tenke helt, liksom? Nei, det må vi virkelig ikke. Jeg har lyst til å slå et slag for fagkunnskapen, fordi at det har aldri vært så viktig som nå, at du faktisk kan en del ting for å vurdere om KI svarer rett eller feil, eller hvordan du faktisk kan få bruke den. For eksempel da, altså jeg kan jo be KI lage en medisinsk rapport, hvis jeg tenker at jeg bare trenger å levere frem en rapport om, en medisinsk rapport om hodepine for eksempel. Kan jeg jo gå inn og skrive, lage en rapport med faglige anbefalinger og henvisninger til legemiddellov og whatnot. Så får jeg jo den rapporten, men jeg har jo ingen medisinske kunnskaper som gjør meg i stand til å vite om det jeg får er rent bullshit, eller om det er sant. Ber jeg KI lage Norges digitaliseringsstrategi, så ser jeg ganske fort om dette er, hva skal jeg si, bare pisspreik, eller om det er en god strategi. Og det samme vil jo være hvis du skal bruke få effektivisert en del prosesser ved hjelp av KI på å gjøre investeringer, for eksempel. Altså, du må jo ha en del investeringsfaglig kompetanse fra før for å virkelig nyttiggjøre deg teknologien. Så det der med å skjønne at du trenger kunstig intelligens, men
men du trenger kompetanse også. For hvis ikke så, da tror jeg jo vi mennesker råtner på rot, og det farligste nå jo kanskje, eller ikke farligste, men bekymringsverdige jo at særlig elever og studenter bruker kunstig intelligens til å liksom få unna arbeidet fort. Til å tenke for seg. Fordi at da får du ikke etablert den der innarbeidet fagkunnskapen som de kommer til å trenge. Så det kikker vi jo på, og har jo ekspertutvalg som skal gå gjennom hvordan du faktisk kan bruke kunstig intelligens på en smart måte i høyere utdanning, fordi vi trenger begge deler. Ja, for det ikke vits å forby kunstig intelligens. Nei, du skal ikke presse tannkremen inn på tuben igjen. Altså, internett har kommet for å bli. Ja. Og det har også kunstig intelligens, og da det noe med at vi nødt til å klare å bruke de mulighetene, og de formidable. Ja. Altså, Equinor har spart nå over 2 milliarder kroner på å ta i bruk litt kunstig intelligens på å optimalisere produksjonen sin og prosessene sine. Mange andre eksempel. Så det her fantastisk. Altså, hva det vil ty for legemiddelindustrien og helsevesen i fremtiden, det kjempebra. Og så det jo litt skummelt også. Ja, jeg synes det litt spennende, for jeg tenker at det jo spennende å koble sammen. Nå har ikke du sånn ring. Jeg har ikke det. Jeg trenger hverken klokke eller ring for å fortelle meg om jeg søv godt om natta, for nå vet jeg i natt sov jeg skikkelig dårlig. Ja. For at det var fordi jeg lå bare og tenkte på AI. Ja. Så jeg trenger ikke noe klokkering for det, men koble sammen helseinformasjon, kostholdsinformasjon, hva du handler i butikken, hva du bruker av medisiner, hva du har av intoleranser, allergier, hvor ofte du trener. Det jo noe spennende sånn coaching Kjempespennende, og jeg mener at det gir veldig mange muligheter til å få en sunnere, friskere befolkning, og for oss selv til å ta ansvar for egen helse og eget liv også, og så må vi passe på at når vi gjør det da, at vi gjør det på en sikker og trygg måte, hvor personvern og data blir behandlet trygt og godt, og derfor har jeg vært opptatt av datasenter i Norge, sånn at vi kan lagre de dataene om deg da, og ditt kosthold og medisiner trygt og godt, og at ikke land vi for eksempel har sikkerhetspolitisk samarbeid med skal få tak i den informasjonen. Ja. Det her jo så spennende, vi kunne holdt på i dagesvis. To ting jeg har lyst til å få dekt før vi gir oss i hvert fall, og det ene og litt, vi har jo sett hvordan Apple har tatt over verden, og Meta og Microsoft, hvis du skal ta 3 da, sånn det vel mektigere enn noe stat siden Genghis Khan noen gang har vært på denne jorda. Sett var treffende beskrivelse. Ja, og ikke bare på godt, selv om vi elsker jo Apple, alle mennesker på hele kloden, enten vi vil eller ikke. Men det her noe som bare kommer til å eskalere mer? Blir det sånn det amerikanske og kinesiske store giganter som skal liksom styr det her, eller finnes det politiske måter å justere den her maktbalansen på? Det finnes definitivt måter å justere det på, og det jo der jeg tror Europa nå har våknet de siste årene. Vi har jo hatt Draghi-rapporten som har pekt på at vi i Europa sakker akterut, mister konkurransekraft, det jo et perspektiv av det. Og så det jo liksom avhengigheten til disse selskapene som har blitt såpass stor, som i en usikker verden gjør at vi frykter at vi kan bli skrudd av, skal jeg til å si. Noen kan trykke på en knapp, og så virker plutselig ikke servere og PC-er lenger. Så det handler både om konkurransekraft, og det handler om verdiskaping og sikkerhet i samfunnet vårt, egentlig. Og det jo den veien Norge har valgt å gå sammen med Europa nå, være med å bygge opp europeiske kapasiteter. Datasenter jo en bit i det. Man tenker ikke over det, men jeg og du besøker over 40 datasenter hver eneste dag. Og det svever liksom ikke oppe i skyen da. Det fysisk et sted hvor dataen må lagres og prosesseres, og Norge attraktivt for disse datasenteretableringene. Vi kan være med å gi Europa digital suverenitet på datalagringskapasitet. Fiber, mobil, bredbåndsdekning en viktig bit av det. Tilgang på mikrobrikker en viktig bit av det. Der vi jo avhengig av Kina og asiatiske land. Og så det disse programvaretjenestene, hvor vi ofte avhengig av amerikanske selskap. 75% av offentlig sektor bruker Microsoft. Det synes ikke jeg nødvendigvis et problem at det Microsoft. For vi gjør jo det fordi at det har vist seg å være mest sikker, mest brukervennlig, best. Problemet markedskonsentrasjon som krevende.
Så det jeg har sagt at her må alle virksomheter tenke over, hva gjør du hvis det kommer en storm eller et uvær som kutter av kabelen din, eller et cyberangrep som gjør at systemet ditt detter ned. Så vi jobber hardt nå i Norge og sammen med Europa på å bygge konkurransekraft og bygge opp kapasitet i den digitale verden. Det viktig for sikkerhet, og det viktig for konkurransen og verdiskapingen vår. Ja, for jeg tenkte på det da, for at vi jo Microsoft-plattform vi også, og så var jeg blitt fryktelig glad i ChatGPT, ikke sant? For det var det jeg lærte meg, jeg har blitt lastet ned på telefonen min og tenkte ikke noe mer over det. Plutselig kommer IT-folk og sier at nå må du begynne å bruke Copilot, fordi da du innenfor brannmurer, og da kan vi lage våre egne agenter, bla bla bla. Så den koblingen liksom, og det jo hyggelig det når du får rabatt på bok nummer 2 på ark og sånn, det litt søtt. Men det blir liksom ikke like søtt, kan du si da, når det blir så globalt, det mastodonter som det her, så det jo, det bør jo i hvert fall tenkes på. Det tenkes på, det tenkes veldig hardt på nå fra mange europeiske land, og jeg tror det handler om å ha evne til å handle, fleksibilitet. For å dra et annet eksempel, det var det Ukraina gjorde, de hadde jo all dataen lagret på sin jord, men i løpet av 14 dager i krigen så klarte de å flytte all dataen ut av landet. Det viste seg å være like viktig for å kunne være digital, ikke sant? Så vi må ha fleksibilitet, og vi må unngå den der lock-in-effekten da, at du blir låst inn fordi du får rabatt på 3., 4., 7., 10., sant? Sånn at du kan faktisk migrere da, eller flytte ting over hvis det skulle vise seg at du trenger det, eller at det blir for dyrt da, sant? Altså det handler om kostnader i en del tilfeller også. Ja, det litt det samme som ladepluggen på telefonen din, at du kan bruke den på flere devices. Så det der standarder, det vi veldig glad i. Et tema til, altså Martin Beck-Holt har selvfølgelig vært her, og så har jeg spurt mange av dem som har vært etterpå, Simen Velle og mange, men egentlig fra alle kanter, til og med Mimir Kristiansson vil være enig i at offentlig forvaltning trenger en skikkelig slankekur. Du jo den som skal i hvert fall rope høyest om det, og det som helt utrolig fra mitt ståsted at fra Rødt til FrP så man enige om at vi trenger å slanke norsk forvaltning, og alle imellom. Men vi får ikke gjort noe som helst med det. Sitter du på nøkkelen? Altså, jeg mener at vi skal få gjort noen ting med det, og vi som hva skal jeg si da, litt ekstra glad i offentlig sektor, som mener at offentlig sektor har en rolle å spille, vi må være de fremste til å være kritisk på ressursbruken som offentlig sektor har. Og når vi kikker i dag, så ser vi at det mye dobbeltreguleringer, unødvendig rapportering, særlig for næringslivet, og mye digitale tjenester som ikke henger sammen i offentlig sektor. Derfor så har jeg sagt nå at et av de viktigste oppgavene mine de neste 4 årene, det å fornye, forsterke og forbedre offentlig sektor, hvor vi må gå til livs en del av den dobbeltreguleringen som finnes, og rydde opp. Det en konsekvens for at vi har hatt et del lovverk, og så har vi fått EU-lovverk i tillegg, og så har det blitt dobbelt opp. Det kjempeproblematisk. Og vi har ikke tilgang på de samme ressursene og folkene i årene fremover, så offentlig sektor nødt til å forbedre seg. Og det jo fordi vi som innbyggere også forventer at tjenestene skal bli bedre. Når vi har enkle apper på telefonen og Vips og ting løser seg på 1, 2, 3, så forventer vi jo det når vi går inn på Helse Norge og andre steder også. Men hvordan det med politiker og statsråd og glødende engasjert, lidenskapelig opptatt av å være med og bidra til å gjøre verden et bedre sted? Og så kommer du med løsningene, og så sier embetsverket nei. Da sier jeg prøv en gang til. Ja, men ikke sånn, det ikke sånn, det jo bare, vi jo driver vår egen bedrift, så vi bestemmer faktisk. Ja, jeg savner det litt grann. Ja, for hvor mye bestemmer egentlig velgerne? Ja. Altså, hvordan maktbalansen mellom velgerne og embetsverket? For at det går litt sakte, og det tverrpolitisk enighet om at noe må skje. Kan du love meg at det kommer, at liksom AI-revolusjonen i offentlig sektor kommer til å vises i denne regjeringsperioden? Det mener jeg at det allerede gjør egentlig. For det første fordi at vi har opprettet det departementet jeg holder på med, og vi bygger nå opp tungregnekapasitet, vi utvikler egne språkmodeller, så nå virkelig innsteget der for at vi skal begynne å ta i bruk både agenter og andre etter hvert i offentlig sektor, og hvor man har testet en del ut også. Vi har testet det ut på høringsprosesser, ikke sant? Når det kommer 7-8 tusen høringssvar inn, så tar det tid å lese gjennom det. Det kan
kan jo KI hjelpe oss med på en fantastisk måte. Så vi I gang, og jeg skikkelig utålmodig. Jeg synes jo den her forvaltningen et tankskip som litt tung å snu da, innimellom. Det tar litt tid, men det ligger en sikkerhetsmekanisme I det også, I at vi tar vare på de verdiene og det som kjennetegner Norge så godt da. Det viktig. Skal ikke kaste det ut vinduet samtidig som vi ivrer etter å ta I bruk teknologi. Nei, men dere må huske på å ha noen gode kick-off-møter og si at vi kan ikke sitte og være statsråder som går ut og forteller næringslivet at de skal reformere og de skal og ikke gjøre selv, nei. Og ikke gjøre noen ting selv. Nei, jeg helt enig. Nå det liksom en tid for å faktisk ta den forandringen inn for seg. Og derfor har jeg sagt at 100% av offentlig sektor skal ta I bruk kunstig intelligens innen 2030, og 80% nå. Og vi faktisk nesten på 80% snart. Så det bra. Hvorfor sprette opp om morgenen? Hva det liksom viktigste grunnen utenom, og det ikke lov å si barn og familie og sånn? Nei, det for å være helt ærlig, fordi jeg må. For jeg ikke så glad I å sprette opp om morgenen. Men hva som gjør at du gleder deg til en ny dag? Det muligheten til å endre verden. Og jeg jo utrolig privilegert som har den jobben her I den mest spennende tida. Jeg var akkurat på KI-toppmøte I India og var sammen både med min kanadiske kollega, AI-minister I Tyskland, Frankrike, hvor vi diskuterer disse temaene. Vi flytter utviklingen fremover, og få lov til å være med på det gir meg veldig så motivasjon til å stå opp. Og livet blir et langt liv I Arbeiderpartiet og Norges tjeneste? Jeg håper at det først og fremst blir et langt liv. Og så trives jeg veldig godt med det jeg holder på med nå. Jeg trives veldig godt utenfor politikken nå. Jeg kjenner at det godt å ha gjort begge deler. Det tror jeg litt viktig. Det skal flere ha prøvd. Ja, jeg synes I hvert fall at det var fint. Og så jeg kjempeheldig som får lov til å jobbe med dette her nå. Det utrolig gøy. Rett og slett. Karianne Thom, jeg heier på deg. Takk, jeg heier på deg også. Ja, det vet jeg. Det føler jeg på. Ja, bra. Masse lykke til. Tusen takk. Takk for at du kom. Takk.